Bar card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg vi skulle spille Minecraft Vanilla på en server, så det er et par plugins. Jeg bor her nede, jeg driver og bygger meg et fancy, smexy hus, men faktisk, jeg lurer på hvordan det blir. Jeg vet ikke hvordan det kommer til å bli, men jeg tok bare en strek over der, og så bare bygde jeg inn til kanten rundt hele øya. Så den her kom jeg da inn på i dag. Jeg fikk tilgang i dag. Jeg fikk mail, eller jeg fikk faktisk på Skype da, men liksom jeg fikk det sikkert i innboksen på YouTube også, det vet jeg faktisk ikke. Men sånn som man egentlig skal. Men hvis dere har lyst til å joine serveren her, så bare gå på siste videoen til Dr. General og kommentere under at du vil være med. Og nå må jeg lage meg en ny X. Skal vi se. Løper ned her, og så bare oi! Skal vi se. Inn her, så kan vi bare plassere alt den vunnen. Jeg kommer ikke opp her. Alt den vunnen vi har fått her. Det ser kanskje ikke så fint ut ennå, men jeg skal få det her til å bli skikkelig fint. Beklager. Sånn. Så opp i ned der. Oi, jeg mistet klipp. Sånn, så må vi... Oi, her er det vokst opp noe... Jeg må lage meg en aksje ned. Ok, jeg har to sticks, bra. Jeg har litt kolds for meg. Sånn. Jeg var veldig heldig, det var en som var ganske snill, og så ga meg masse støff. Ga meg bua av det her. Så hvis du har... Han eller hun var YouTube, jeg tror kanskje det er jente. Så shoutout til Hyper82. Hun var utrolig snill og ga meg 8 dia og masse sånne ting. Så det er utrolig koselig når du kommer inn på server og folk er så snille. Så jeg håper alle sånne fine på en sånne. Der er jo en server som gaminggutten spiller på, jeg spiller Minecraft. Selvfølgelig general, for det er jo en server. Så... Jeg tror jeg kommer til å trives her, og jeg tror kanskje det kommer til å komme ganske mange videoer fra den serveren her. Skal vi se, spise litt. Beklager hvis det er litt kjedelig å se på at jeg bare driver og mine litt, eller hogger litt tre, men sånn blir det innimellom. I hvert fall i starten nå, så får vi se om jeg kanskje lager videoer jeg bygger ting på, og sånne ting etter hvert. Ok. Bare hogge ned all den wooden. For dere som ikke har sett serveren før, så kan vi ta en liten sånn runde her. Så kan jeg liksom se meg litt rundt, ja. Jeg har ikke sett meg rundt, jeg har sett på huset til folk og sånne ting. Nei, jeg skal ikke ha birch wood. Der kommer det folk. Hvis det skjer sånn at du brått blir klipplim nå, så beklager jeg det. Skal vi se. Det kommer folk ut av for seg, så beklager om jeg bare stopper video. Det kan hende banke på vinduet bak meg nå. Hvis søsteren min er så dum. Så hvis videoen brått stopper det sånn litt, og så bare kommer tilbake igjen, så er det på grunn av det, hvis dere lurte. Ok, kom igjen. Mye ut av en av, skal vi prøve å få en stack her. Nei, vi holder oss med det vi har. Oi! Her skal jeg lage en bru over resten. Her bor Oleboy98, YouTube, Barfar Plays, Twitch, Barfar98. Der ringte det på, så... Det kan hende det blir en liten avbrytelse snart nå. Der skal det ikke være wood.
Ikke der heller. Beklager om du hører bak meg. Dem som snakker bak oss. Eller bak meg. Ikke bak oss, bak meg. Ok, opp her. Dritt jeg må. Ok, jeg tror ikke de kommer inn på rommet mitt, og det er ganske bra. Det er like hei. Den respekterer mitt privatliv. Sånn. Det er faktisk alt på samme høyde av det her, så da kan vi gjøre. Wow, det var mye ude jeg hadde igjen. Jeg skal legge inn vinduer og sånn etter hvert, altså. Sånn. Oi, da har det kommet et nytt tre. Det var en eller annen som plantet trærne. Trærne her. Og som dere kanskje har merket, så har jeg på meg briller. Det er kanskje ganske uvanlig for dere å se på mine videoer, og min kanal, og stream, og kanskje ikke på stream, for dere har holdt meg litt. Hvis dere har sett meg på stream, så har dere antagelig sett meg med briller før. Sånn. Sånn. Øpteple. Det var nok, vet du. Sånn. Da har vi i hvert fall... Nei. Det hadde vi ikke gjort. Sånn. Det var nesten, da. Jeg lurer på hvordan huset kommer til å se. Det kommer til å bli svært, i hvert fall. Etter hvert så kommer jeg sikkert til å bygge et nytt hus. Ha noe annet, noe porch eller noen sånne ting. Det vet jeg ikke helt. Og så vet jeg ikke om jeg sa det i denne videoen her, for jeg har recordet to ganger, og da sto mikrofonen min der borte. Så han sto på feil sted, og den skal stå her. Beklager om dere hører huden min i bakgrunnen, forresten. Det... Jeg håper ikke dere hører den så bra, i hvert fall. Jeg håper det er ganske grei lyd, og på meg. Skal vi se. Bare skaffe litt mer wood. I neste episode skal jeg forsikre meg at dere ikke slipper å se på det budet her. Da skal jeg kanskje ha bygd ferdig huset. Så får dere kanskje se hvordan det ser ut da. Dere kan også sende streamer her i kveld, hvis dere vil komme og se på. Så da kan jeg streame fra en server her, eller om jeg streamer Survival Games. Som jeg forresten har gått ganske dilla på nå for akkurat for tida. Fader av star, slutt å bjeff, dumme hund. Da kan vi gå og gjøre om alt det her til wood. Det var akkurat wood stacks. Fanny. Oi! Åhåhå. Og at dere kanskje ser at jeg bare har tre skillinger, jeg har mye mer mat. Hvis dere skal se her, så har jeg en stack der med det, og så har jeg en stack med baked potato som jeg fikk av Hyper. Så da ble jeg glad. Blir glad av litt gaver. Så om dere spiller på serveren, så bare gi meg gaver. Ikke at jeg kan åpne chestene, men jeg kan jo snakke med folk for å få dem til å hjelpe meg å åpne chestene. Ok, vi må samle litt sand, og jeg kan egentlig bare ødelegge gulvet her, fordi jeg skal ikke være gulvet sånn her. Så vi kan lage en steinspade, et par steinspader, vi kan lage, legg, sånn, vi kan lage et par steinspader, sånn. Det var ikke det jeg skulle, sånn. Nå ser jeg det begynner å bli natt, vi kan lage en dør, det kan vi gjøre. Den skal blitt gjort om til iron etter hvert. Jeg har ikke så mye iron enda. Jeg brukte opp. Jeg hadde akkurat nok til å lage full iron, så jeg har én iron. Sånn, så kan vi bare starte bort til hjørnet her. Hele gulvet mitt skal da jo bli gjort om tilbud. Da kan hende jeg kanskje skal bruke birchwood. Det kan hende kanskje bli bra. Nå gikk jeg brått tom for ting å snakke om. Skal vi se om vi bare fjerner alt det her litt rann. Skal vi se.
skal ringe noen på ringe noen på heter han. Jeg skal ringe noen på Skype etterpå, jeg. Skal vi så. Ok, ja, men siden jeg ikke har så mye mer å snakke om eller noen sånne ting, så tror jeg nesten vi kan avslutte videoen her. Og så håper jeg dere likte videoen, så får dere legge igjen en like. Det er jo ikke en spaden. Dere får legge igjen en like, kommentere om dere vil se mer vanlig Minecraft Vanilla på Dr. General sin server. Så tusen takk for å stoppe alle sammen. Legg igjen en like, kommenter og abonner. Så ses vi snart i en ny video. Ha det bra.